Ja, ja, boys, da er det på tide med en helt ny vlogg. Og i dag så er det en bortetur til Sarpsborg. Det er siste bortekampen for sesongen, så det blir en kul kamp oppe. Og det er på et veldig bra anlegg mot en god motstander. Og vi skal også møte tidligere lagkameraten vår, Oliver. Men utenom det, boys, så håper jeg dere vil like denne vloggen her. Og så synes jeg vi kan legge til 300 likes for denne videoen her, ok? Noen kommentarer med hvilken kamp som var din favoritt. Og ikke glem å abonner på kanalen, og husk bjella. Let's go! Sarpsborg stadion, vi er her. Det er lenge siden jeg har vært her, ass. Siste var vel med Vålerenga. Oi, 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 gutta boys! Hei, hei, hei. Herlig, gutta. Herlig. Herlig, gutta. Herlig. Boys har kommet til å være for å backe oss. Munnspillmannen, hva skjer da? Klar for kamp? Gutta, det er klart. Skal vi takling der? Sui! Sui! Vamos! Ja, Natti! Skjer, mann! A.K.A. Gnabry, går det bra? Ja, mann, det går bra. Hva er tankene dine om kampen i dag? Easy seier, 4-0. 4-0? Ja, målskårer. Cham med to, du med en. Franek med straffe. Franek med straffe? Franek med straffe. Gleder deg til kamp? Ja. Vi skal lage stemning. Gutta, kom! Deg til you! Hva tenker dere? Vi møter en tidligere lagkamerat, Oliver. Brexit! Han skal ned, han er liten, right? Brexit. Sviker. Cham, hat-trick! Nidi, tre gol. Ni slide. Ja, du skal ha ni slide. Nidi, hat-trick. Uff, broren min. Vamos! Vamos! Etter highlightsa så kommer det litt inside-video fra garderoben og jubelscene der. Men nå skal vi gå gjennom highlightsa. Gutta er på vei på banen. Kommer jeg gående bakerst der, og så prøver jeg å få boysa som ser på matchen til å lage litt leven i dag. Og det greier de faktisk å gjøre. Jeg digger egentlig å møte andre lag, fordi da møter du som regel eliteseriespillere. Og da får du testa deg som spiller og som lag. Og det er ingenting som er bedre enn det, og får med å målt seg mot den beste kvaliteten mulig. Men vi starter ganske tidlig med å slå en ball i korridor i bakrom. Bekken til Sarpsborg plukker den opp, spiller den til keeperen. Han gjør en tabbe eller en feil. Spiller den til Kåle, og så mister han den ballen. Men jeg er på returen. Og setter han i golden etter 55-53 sekunder. Og det er deilig å starte kampen så tidlig med 1-0-ledelse. Og så kommer feiringen der, i kamera og til boysa som ser på matchen. Vi starter kampen med 1-0, og det er ingenting som er bedre enn det. Så har vi egentlig snakket om det i garderoben, at vi ønsket å starte kampen ganske bra. Med et høyt nivå og presse dem høyt, og det føler vi at vi lykkes med da. Og det får vi scoring av med en gang. Det er vel en av de raskeste målene jeg har skårt i min karriere i hvert fall, som jeg kommer på. Men vi kan jo se den her i repris igjen. Jeg lukter jo returen der relativt ganske raskt, før de Sarpsborg-spillerne får plukket den opp, men det er en liten tabbe der av keeperen. Det har skjedd med oss, og det skjer med andre. Som dere ser, så fortsetter vi å stå høyt på Sarpsborg. Det er jo planen vår, og vi får jo en god del brudd på det. Vi fortsetter å presse. Jeg gjenvinner ballen på en tunnel mellom beina, så går jeg for skudd der. Er dårlig utført av meg, bør egentlig spille ut til Thomas der, som er 1-1 mot bekken. Sarpsborg spiller ballen ut av banen, Jonas prøver å ta et tidlig innkast her, kaster den til meg, og så prøver jeg flikken videre. Det er dårlig valg av meg, men jeg gjenvinner ballen i hvert fall. Så greier jeg å få tak i ballen, og føre den videre og spille vekk med Cham. Så får jeg ballen tilbake igjen, og så prøver jeg at Cham kombinerer litt, men presisjonen fra min side er ikke det helt, så jeg gjør ikke å treffe han, og det ender egentlig ikke ut av noen ting. Det er gode kombinasjoner, og så kommer Sarpsborg her igjennom med en gang fra den ene muligheten vi holdt på å skape. Og så er det Oliver som var hos oss tidligere i sesongen, som skyter like utenfor mål. Men det er sånn, når man møter god motstand, så må man ta vare på de mulighetene man får, fordi motstanderne kommer med en gang tilbake igjen. Men Sarpsborg får en corner, og det er det de er farlige på, og det er det de holder på å score her. Hedder like utenfor mål. Og de har jo den tunge dødballstyrken, de er jo eliteseriespillere, flere av dem, så de bruker jo det til sin fordel. Men heldigvis så slipper vi unna her med skrekken, og den går utenfor. Så Runa Balen, han spiller til Franek, som slår den egentlig bare langt. Klarerer han oppover, satser på at den treffer Cham, men så greier Cham å presse forsvarsspilleren til å gjøre en feil. Og han kommer her alene med keeper, og det er veldig, veldig iskaldt satt. Hadde man sett meg i kameravinkeren her, så står jeg egentlig og feirer allerede, fordi jeg vet at Cham skal sette den. Og det er egentlig litt morsomt, fordi ja, vi snakket om det etter scoringen da, og det er bra scoring av Cham. Og som vi ser så drar Cham bort til gutta fra 2010 som har vært med oss på turen og feirer sammen. Og de har jo de første 20 minutter her, så har de jo lagt skikkelig mye lyd, og det setter vi utrolig pris på. Keeperen til Sarpsborg har ballen, han dunker den opp motsatt. Og så kommer vel den andre ballen her som jeg plukker opp.
Ja, der. Der ser vi at jeg fører ballen videre opp. Jeg spiller opp til Cham i mellomrom. Han vender fint, og da spiller han igjennom Kling. Kommer her litt fra skrå vinkel. Venter egentlig på tilløpet inn i boks. Cham, jeg og Thomas inn i boksen. Det er et greit innlegg. Vi er nesten halvspilt i første gang. Ludvig spiller ballen ut til Jonas, som trer opp ballen opp på meg. Veldig fin passning. Så blir jeg taklet der av stopperen. Tror det er fordel av spillet, men ballen havner uansett hos Runar. Spiller til Cham. Flikker fantastisk gjennom til Thomas. Der bør han skyte. Men spiller han 45, og så havner Kling på den og skyter like utenfor. Skal vel ha en corner, men vi får det ikke. Sarpsborg har presset oss litt lavere i banen nå. De prøver å skape noe spill på vår banehalvdel, men vi er gjennom med ballen fint. Kåla har ballen her. Ser løpet mitt igjennom i bakrom. Finner meg fantastisk. Så her kommer jeg en mot en mot bekken. Og jeg prøver å utfordre. Drar på utsiden, og så blir den blokkert. Og det går til en corner. Så kommer en av de fineste tunnelene mine denne sesongen, som vi ser her. Jeg tar en fantastisk tunnel på han. Den må vi se i reprise. Men spillet fortsetter å gå. Kvåle får ballen her. Spiller han fint i mellomrommet til Thomas. Han drar av en, og trer han ut på Brage. Blir det noe ute her? Eller i hvert fall en stor sjanse. Ja, Kåle spiller opp til Thomas, han hopper over ballen, løper rundt bekken fint, legger inn, og så treffer akkurat ikke Kling ballen inn, og der kunne det vært 3-0. Kommenter øynene hva dere synes om den tunnelen der, da. Så har vi en dødball her, som på en eller annen måte greier å ende opp med Sarpsborgs stor sjanse. Men det er tydeligvis Jørgen bra nok jobb i markeringen defensivt, og mister ballen er unødvendig. Og da kommer Sarpsborg direkte fra kontringene, og det er et elitseriespillere som straffer deg ganske raskt. Og Oliver alene med keeper her, og Franek er ganske tålmodig der, og står midt i mål, og ikke velger en side tidlig, og det er veldig sterkt av han, til å være så ung spiller. Så plukker jeg opp andre ballen her. Forsvarsspilleren drar meg mye, derfor fordelen. Jeg spiller videre ut til Thomas. Og så er vi tre i boksen, chipper inn på bakreste, det er fin tanke, og så ender det opp med en corner. Det nærmer seg pause, vi har et innkast på Sarpsborg sin banehalvdel. Kaster han på Cham, som er veldig flink med mann i rygg. Drar av en, spiller i vegg med Runar. Og her kommer Runar og Kåle med veggingen sin på ett touch. Ballen havner til slutt hos meg, jeg med weakfooten min. Og der keeper redderen enkelt egentlig. Sarpsborg driver og lukter på de vendingene hele tiden, direkte over på kanten. Og det er en fin passing over. Så kommer Jonas seg inn mot den mot kanten, og gjør en bra jobb defensivt. Og så kommer jeg på andre ballen i andre forsvarsjobben. Og får tak i den ballen, så slår jeg den direkte opp. Og den havner vel hos Cham og Kling, og der er jeg plutselig Kling alene med keeper. Eller er det en mot en? Nei, to mot en, alene med keeperen her. Så er det en av de største sjansene vi ikke greier ut mot i kampen. Andre gang er i gang. Sarpsborg har ballen her. Ender opp med å miste den. Jonas leser passningen fint. Så kommer Cham her. En litt sånn falsk ni-rolle akkurat nå. Trer fantastisk gjennom til Thomas. Han er alene med keeper. Og så går skuddet utenfor. Lang ball fra Franek. Så kommer det vel en andre ball her som blir plukket opp av meg. Ja, der ser vi. Jeg tar med bekken og midtbanespilleren på en liten løpetur på siden her. Og så kommer Jonas på overlappen, prøver å finne han. Det er litt for lang passning, men vi får i hvert fall etablert et innkast høyt i banen på Sarpsborg sin banehalvdel. Så er det litt klabb og babb. Ballen havner vel ned hos Runar. Det har ikke skjedd så mye i det siste, men Runar spiller ballen til meg. Jeg finner Cham i mellomrom. Han vender opp bra, og så tror jeg egentlig han skal spille til meg, for jeg er helt fri igjennom. Men han prøver igjennom til Thomas. Det er en grei tanke. Ballen havner hos meg. Jeg prøver å ta med gutta på en liten løpetur her på siden. Igjen, sammen med bekken. Til slutt så får jeg både 2 og 3 på meg. Og da bare bestemmer jeg meg bare for å roe ned spillet egentlig. Og ha kula i laget og vente på den riktige muligheten. Vi får tak i kula her. Cham spiller til Kåle som vender bra opp. Trer igjennom til Thomas. Litt lang kule. Men ballen kommer ut til Jonas her. Og så får vi en corner. Og jeg mener egentlig det er... Nei, vi får ikke en corner. Det er det som er sjokkerende. Det er jo soloklart corner. Enten er det corner eller frispark. Så dere får kommentere under hva dere synes om den situasjonen. Og så kommer Sarpsborg her på en kontering. Men Kåle er god i gjenvinningsarbeidet. Så faller ballen ned til meg. Og jeg spiller ballen ut til Jonas enkelt. Og han kan bare drifte oppover i banen og prikke det innlegget han vil prikke. Og han finner Kling ganske bra, så han setter han i venstrehjørnet vakkert. Og der er det 3-0 til oss på bortebane. Så da står vi her og feirer og koser oss. Og igjen, vi kan se innlegget fra Jonas. Fantastisk legg, aka Mudrykken. Og finner Kling veldig bra, som setter han i hjørnet. Så Niklas Sandberg er klar for å slå dødballen til Sarpsborg. Innlegget kommer litt for langt, men Franek plukker han fint, og da kan vi kjøre en kontering. Da kommer jeg og Cham her på siden, 2 mot 1. Han åpner opp rommet til meg til å gå på innsiden. Jeg spiller ballen ut til Cham, og da prøver å finne Kling her. Ballen blir blokkert, og så blir det ikke en sjanse dessverre. Vi fortsetter å ha kontroll på kula. Runar og Kåle sitter og koser seg her, mens jeg sitter og vurderer om jeg skal droppe ned og drive og leke litt med ballen sammen med dem. Men Runar ber om ballen til slutt her, og trever opp til Cham.
Han flikker den til meg. Jeg får ballen og spiller den ut til Jonas. Og Jonas drifter vel innover i banen. Før han spiller den inn til Cham, han flikker den til meg. Jeg får ballen. Tror jeg helflikker den videre til Cham, og vi driver med litt sånn tiki-taka akkurat nå. Ny corner fra Niklas, slår inn. Og den ballen havner heldigvis ikke hos noen Sarpsborg-spillere, men vi klarerer fint. Og så prøver vi å plukke opp andre ballen her, og det greier Thomas, eller Brage, finner meg fint her. Jeg drar av bekken, trer ut på Cham. Da er vi i overgang 3-2, eller nesten 4-2, men så får vi ikke helt utnytt av den også. Og da slår Sarpsborg direkte på kanten sin, som de egentlig har gjort hele kampen. Men vi har stått godt imot, og de kommer på en god mulighet her alene med keeper, men Franek gjør igjen en god redning. Og så kommer dagens høyeste skudd her fra Eddie. Måhåkeren fra 45 meter er nesten ut av stadion. Sarpsborg har begynt å presse litt nå. De har begynt å legge litt press på oss. Og her spiller han fint gjennom til høyrekanten som dunker den i nettveggen. Sarpsborg tar et tidlig innkast der. Kamera greier ikke å helt følge med. Men spissen der får tak i ballen. Han legger igjen. Og så kommer det vel et innlegg her. Ja, innlegget kommer. Og så er det en sinnssyk keeperredning av Franek. Det er en vill reaksjonsredning på streken her. Det er dagens beste redning. Se på den redningen her da. Det er jo... Men utrolig sterkt av Franek. Som sagt, Sarpsborg presser på, og nå vender Niklas kula over til motsatt spiss. Så kommer vel innlegget her, om jeg ikke tar feil, så går den i golden hele veien, ja. Den gjør det. Det er vanskelig for Franek å reagere der. Og da er det 3-1, og da føler Sarpsborg at de kanskje kan greie å ta det her. Så til slutt her, Niklas finner en fin passning gjennom til spissen, og der er jeg litt usikker om det er offside. Men Franek gjør i hvert fall en kjemperedning. Og her kommer den påfølgende corneren. Innlegget er bra. Den blir headet ned til en annen Sarpsborg-spiller som meier den over fra 5 meter. Og der er vi heldige at de ikke skårer 3-2. Franek har fått tak i ballen her. Setter i gang til Ludvig. Som trer opp en passning opp i mellomrom til meg der. Veldig, veldig bra passning av Ludvig. Jeg tar med midtbanespilleren og kaptein til Sarpsborg på en liten løpetur her. Jeg greier ikke å stoppe meg. Jeg kommer ned på dørlinja. Og så kommer det en 5-5-passning der. Og håper at noen skal komme og takle den eller sparke den ballen i mål. Det er tilleggstid nå straks. Og vi prøver egentlig bare å ro seieren i land. Til slutt ender vel ballen opp hos meg. Jeg drar av 1 og nesten 2, tror jeg. Og før jeg slår en passning, ja, stemmer. Slår passningen ut og bare holder ballen i laget egentlig. Det er 1 minutt igjen av kampen. Ballen blir slått gjennom til August. Han er ikke offside. Jeg kommer løpende etter der. Tenker sweating kommer. Men så går August for chipen. Det forstår jeg også. Og så går han like utenfor og rett før jeg får plukket ballen. Men det er det siste som skjer i kampen. Dommeren blåser av, og vi vinner 3-1. Og nå skal dere få se jubelscene i garderoben. Jeg er veldig imponert over det som er lagt i dag. Jobben som gjøres. Dette her er det som kreves for å vinne i kampen i denne divisjonen her. Alle må jobbe her på seg. Det som spiller sitter med en gang. Litt når du sitter defensivt. Glimrende som jeg sa, er så imponert. Det er så mye, mange nye ansikter her. Og prestasjonen er så bra. Ekstremt imponert over dere. Nå her legger dere en god søknad. Også dere som ikke får spille i dag. Vær til dere skuffa. Mulighetene kommer. Fortsatt stå på. Nå er vi på tredjeplass. Hei! Det er opp til oss, og vi vil være på tredjeplass. I siste seriekamp om en uke. Vær nøye nå med kroppen deres den uka som kommer. Ok? Gratulerer igjen, og så får vi åpne litt lyd her da. Ja. Gary, og så den vi tok ut med dere. Erik. Ok, boys. Nida.
Har du likt disse vloggene her, så kommenter under hvilken vlogg du likte mest, og få på den bjella, så får du varsler hver gang jeg poster noe, eller går live.